Herman, da du ikke her for å flytte utstyr på treninga. Gratulerer med kontrakten. Tusen takk. Hvor lenge har unge Stengel signert nå? Han har signert en treårskontrakt. Hva ligger bak kontrakten? Hva fikk det til å bli en Stabæk-spiller? Nei, det er jo å få trene med A-laget og bli her og utvikle meg. Ja, du er ikke bare for å trene med A-laget at du har en kontrakt? Nei, jeg skal jo utvikle meg og bli bedre, jeg også. Hvordan har veien til A-laget vært? Nei, altså jeg kom for 2 år siden eller noe. Med å starte på 95 da. Så har jeg gått graden og vært nå junior ganske lenge. Bra gruppe det. Johan Cruyff, vet du hvem det er? Ja, eller jeg har hørt mye om han. Om pappa har snakket mye om han. Nummer 14, er det noe du ønsket eller er det noe du ble tildelt? Jeg ble vel tildelt det, men det er greit det også. Kjenner du noen andre som har nummer 14 som du ser opp til? Ja, altså det er jo Thierry Henry, men jeg ser vel ikke akkurat opp til han. Men han er jo en god spiller. Men er det hans posisjon du ønsker å spille, eller hva liker du? Nei, jeg liker sentral midtbane. Det er det som er posisjonen min. Så nå skal du danke ut rett og slett Pontus Farnerud og Henning Hauger? Ja, det er ingen lett oppgave det. Det er ikke det, altså. Nå har du hatt litt treningserfaring fra Manchester City og sånt. I forhold til nivå og sånt, synes du det er greit å være her? Ja, det er veldig bra. Det er sinnssykt høyt nivå. Gå fort. Hvor fort skal du ta steget inn på banen som A-lagsspiller? Nei, altså jeg skal vel satse på å få debuten i år. Må jo prøve på det, men blir vel ikke akkurat fast før med 2-3 år. Tidenes yngste målskorer i 2. divisjon. Vi satser på at du blir tidenes yngste i tippeligaen med både mål og start. Ja, vi får satse på det. Tusen takk. Bare hyggelig.